Salt. Et perfekt lite ord som knaser og knitrer i munnen. Natrium og klorid bundet sammen av ioneforbindelser. Jordas eneste spiselige mineral. Dere er jordas salt. Salt bevarer mat og fremhever smak. Verdifullt og kostbart. Mer verdt enn gull. Salær kommer fra lønn i salt. Tårer, svette og solkysset hud. Hardt arbeid, glede og nå målet sitt. 70% av jordas overflate er dekket av hav, det marine økosystem. Plankton er hemmelige smykkesteiner gjemt i saltvann. Saltfisk og hannen langs kysten. Dødehavet, den salte bæreevna. Havets temperament. Salte vinduer etter sørvestkulingen. Vi står han av. Fingersalt, saltgruva, saltbreet i Iran. Vi på saltkråkene og Angelina Jolies siste film. Et hvitevillig kvinnesinn endte opp som en saltstøtte. Audhumlas rolle i verdens skapelse. Og mumiens forberedelse til det evige liv. Å dele brød og salt som tegn på vennskap. Det er noe helt annet å strø salt i såret.